Kasper, velkommen til Rosenborg. Mange takk. Hvorfor ble det Rosenborg på deg? Ja, men det ble Rosenborg fordi det er jo en stor klubb, og jeg synes det kunne være et godt skritt i min karriere å komme herop og spille på det beste hold, i hvert fall en av dem i Norge. Så det var litt det der gjorde utfall for at det ble Rosenborg. Hva tenkte du da du først hørte om interessen fra Rosenborg? Ja, men jeg ble selvfølgelig glad og synes det var interessant. Og tenkte at det var noe jeg gjerne ville. Og så har det vært en litt lang prosess derfra, men jeg er glad for endelig å være på plass og være her. Du har en far som har vært profesjonell fotballspiller. Hva har han hatt å si på valget ditt her? Dere har sikkert snakket sammen. Ja, det er jo klart at det har gjort det litt nemmere for meg å ha en å snakke fotball med. Fra da man var yngre, selvfølgelig, og opp til nå, som selv har prøvd å spille fotball og har spilt på okay nivå i Danmark. Så det har vært rart nok lige å kunne ha en og snakke med fotballtingene om. Du har ikke rukket å møtte dine nye holdkamerater, men du har fått sett litt på stadion og fasilitetene. Hva er første inntrykket? Nei, de er riktig gode. Jeg er meget imponeret, og det er super fasiliteter her. Så det gleder meg til å komme ut og være en del av de fasiliteter. Kan du beskrive deg selv som fotballspiller? Ja, altså jeg angriber, spidsangriber, men kan også spille på siderne. Og så kan jeg godt lide at være med til at gøre mine medspillere bedre og deltage i spillet. Og så er det klart, så håber jeg selvfølgelig på at kunne bidrage med nogle mål og assist selvfølgelig. Vi ser fra Horsens at de spiller en 3-5-2-formasjon som ikke er så ulik det de spiller i Rosenborg. Hvordan passer du inn i den måten å spille på? Jamen, jeg tror jeg passer godt inn. Jeg har spillet 3-5-2 lenge nå, og det har vist seg å være et system der har passet meg fint. Så det gleder meg til å være en del av heroppe i Rosenborg med riktig dyktige spillere også. Du var toppskårer i dansk første divisjon i fjor, så du kommer vel godt med selvtillit til Trondheim? Ja, det synes jeg. Som sagt, jeg hadde en god sesong sidste sesong, og tar selvfølgelig selvtillit med herop til Rosenborg, og et håb om, at jeg kan være med til at hjælpe holdet med mål og assist og hårdt arbejde. Så det håber jeg helt bestemt, at jeg kan tage med herop. Så er du jo opprinnelig fra Midtjylland, og det vet vi er veldig flinke til å utvikle talenter. Et lite mellomsteg til Horsens nå, men hva tenker du om at Rosenborg skal få deg videre ut i utviklingen din? Jamen, det synes jeg er fedt. Altså, jeg kunne ikke lige se en vej gennem Midtjylland til førsthold, da jeg var der, så tog måske et skridt ned for at få lidt mere spilletid og har så haft to gode år i Horsens, som ja, har gjort, at jeg er med til at stå her i dag, så det er jeg selvfølgelig mega glad for. Og så det er nogle danske på laget, blandt andet Victor Jensen, og han har du spilt lidt på U21-landslaget til Danmark. Har du snakket lidt med ham, eller fået lidt vidt lidt om Rosenborg? Nej, jeg har snakket lidt med ham, og han har talt rigtig godt om Rosenborg, så det har været rigtig dejligt at snakke med ham og få positive indtryk af klubben og at det er nogle gode drenge og et dejligt omklædningsrum, så det glæder mig til. Og så har det været mange danskere, som har lykkes i Rosenborg. Vi har Niklas Bentner, Mike Jensen og Carlo Holse, som har blitt årets spillere i Rosenborg de siste årene, og Christian Ytskjær, som er en angriper som har gjort stor suksess og gått til en stor klubb. Hva tenker du om å bli den neste dansken som gjør suksess i Rosenborg? Jamen, det håber jeg, der kommer til å ske. Man har sett at danskerne de kan få succes herop, som du nævner. Så det håber jeg, at jeg også kan komme til at få succes sammen med resten af holdet herude på stadion. Men hvad er ambitionerne dine som enkeltspiller og med laget i sæsonen, som kommer med Rosenborg? Jamen, ambitionerne er at selvfølgelig være med til at bidrage med,
med mål og assist til holdet, og så få spillet en masse kampe. Og så håber jeg, at vi kan komme op helt op, hvor det er sjovt i tabellen. Jeg ved godt, nu er det lige ved at lige i periferien, men jeg håber, at vi kan komme helt op, og jeg vil i hvert fald forsøge at gøre alt, hvad jeg kan for at hjælpe med det. Første kamp, som du er spilleklar til, er allerede lørdag hjemme mot HamKam. Føler du deg klar til å få spillet til allerede? Ja, det synes jeg. Altså, jeg er fit og har det godt, så det er jo selvfølgelig opp til treneren å vurdere om jeg er klar til det, men det håper jeg da på. Kasper, velkommen til Rosenborg. Mange takk.